Hei, og velkommen til Bertel Osten Sarpsborg. Jeg heter Ole Kristian, og i dag skal vi presentere en ny brukbil vi har fått inn. En Mercedes GLK 220 CD. Det er en 2012-modell som har solgt ny her hos oss. Bilen er utstyrt med AMG sportspakke eksteriør. Så han er litt tøffere i ansiktet. Han er, har doble potter bak. Har 20-toms AMG-hjul. Dette er en godt utstyrt bil. Med blant annet bisenon, LED på grøftelys, det er delskinn, vi har Bluetooth til telefon, det er parkeringssensorer foran og bak, vi har et avtagbart hengefeste, sort taktrekk som skaper et bra miljø innvendig i bilen. Mercedes GLK er en utrolig komfortabel bil å kjøre, den er drivstoffgjerrig, han kan dra over 2 tonn. Og den har et bagasjerom på 470 liter. Den er også utstyrt, den bilen er også utstyrt med avtagbart hengefeste. Og da ligger plassert her. Så det er bare å kneppe. Bilen har kun gått 51 000 km. Alle servicer er fullt hos Bertel Osten. Det er et veldig, veldig fint eksemplar. Så kom innom oss. Vi tar bilen din i innbytte. Vi tilbyr finansiering. Og vi har gunstige forsikringsavtaler. Så hvem vet, kanskje denne flotte Mercedes GLK blir din nye bil.